Nordvestnytt har vært en tur inn i Mjøsundet og besøkt Kletta verft. Her det stor aktivitet for tida. På båtbyggeriet med gamle tradisjoner har det vært både opp- og nedturer. I takt med tida og i takt med både trender og konjunkturer så vi alle en del til. Når vi kom innom området til Sletta verft nå her dagen like over påsk, så ser vi at det ligger 4 båter ved kaja som etter hvert skal leveres til ulike oppdragsgivere. I alt skal det leveres 9 båter fram mot neste sommer, noe som betyr at det blir mye å gjøre for dem som arbeider på verftet. Ja, vi har en 43 faste, og så mest og like mye innlegg. Og det består av forskjellige fag, det, men det er mest ingen sveising og sånne ting her? Ja, det blir sveising og rørlegging og likevel snikkering og montering, det hele veien. Pluss kontorfunksjonene oppå der, har vi 6 mann. Men akkurat nå så heller ikke med de mannene du har fast ansatt, så derfor så må de leie inn litt folk også. Og jeg synes jeg hørte både polsk og finsk, og jeg vet ikke hva var borte her. Ja, vi leier inn faste firma da, som har snekkeringer, og de har polakker igjen under seg. Og liggende elektrikerne har inn og elmarin, og de har polakker. Og så leier vi inn polakker selv en 13 mann, og finner har vi en 6 mann. Så til sammen så er det vel rundt en 80 mann på her. Kåre, det er jo flere folk i Mjøsundet nå i arbeidet er ute på Kjøbergodden. Ja, når vi er på rekna her i stedet nå, så er det en plass mellom 100 og 120 stykker i Mjøsundet. Ja. Ja, det er ikke dårlig. Og så leier inn noen i tillegg, så blir det jo enda flere. Ja, det vil jo bli det. Men hvordan er det med rekrutteringen da? Er det lett å få folk i arbeid, eller? Det søker seg på lærlinger nå og på ungdommer, som ikke har gjort på lang tid. Så vil på mekanikk og rør. For det meste er det oppdrettsbåter. Men snart skal det bygges en ny fiskarbåt også ved Slettavervet. Det må være god musikk for en musiker. Ja da, musikkørene, det er artig igjen å komme tilbake til den linjen igjen. Og i tillegg så blir oppdragsbåtene, servicebåtene, gjør oss der og der, for at det kreves mer og mer om på servicebåtene ombord når anleggene blir der og der. Ja, servicebåtene blir større, og det stiller strengere krav. Større krane, større vinser, og da litt være mer stabilitet for å håndtere det. Og vinserne blir laget på innervervet på MBH og Hydraulikk. Det gjør de. De lever opp begge så to store her nå, og så noe mindre. Så de har en stor ordre til oss. Det er fine greier her på Slettaværet, altså. Her er det aktivitet. Vi har gjort unna påske, og påskferien er over her, og det blir over, ja, det er mest 100 stykker bare her på Sletta verft. Ja, Kåre Egil, hvordan skal det gå fremover da? Nei, vi håper at det skal fortsette da. Jeg sier ikke, jeg er ikke tenkt at jeg springer og tverer, det har jeg aldri gjort. Men jeg håper at det skal fortsette på en bra måte.